Ja da, det er dette med 5. Mosebok som jeg mer og mer angrer på at vi begynte på. Ettersom det går så sent fremover. Det er lang dags ferdmunda, tror jeg. Men den er nå det, og det hører med til den hele skrift som er innblest av Gud. Av og til så kan man lure på hva var det du blåste inn i dette her for noe. Og det er mye til synverdende historiske ting. Mange ting som ikke vi akkurat forbinder med stor Guds åpenbarelse. Men jeg tror hvis den dukker litt nærmere inn i det, som vi har jo gjort det nå i flere timer, og knapt kom igjennom et kapittel, vi har ikke det enda, så er det mange sider i Guds ord som er vel å grunne på. Det andre kapittel som jeg tenkte kanskje vi kunne etter hvert se litt på også, det er noe av det som i grunnen tar opp den store siden ved Gud som verdens hersker. Han er verdens hersker, det er han som er kongers konge og herres herre. Akkurat det ordet der er ikke et ord som jeg synes folk bruker riktig. Akkurat som han skulle være konge over den norske konge. Det er ikke det det menes. Det er ikke det det menes. Det er ikke det. Da vil jo ikke være mange konger. Kongedømmene går jo ned for fotet. De som er konger, de er jo ikke konger lenger. De er jo bare noen slags gallionsfigurer for regjeringen da, eller for sitt land. Og det er jo veldig bra det vi setter pris på kong Harald. Men jeg tror han er konge for de som er konger i Guds rike. Og vi er jo et kongerike, så det er prester. Så det er for dem han er kongenes konge. Han er ikke konge for alt som kalles konger i verden, det skal så visst være at han ikke er. Og alt som kalles herrer i verden, han er ikke herre for dem heller. Men han er herre for dem som har herredøm i ham. Den som har overtatt makt ifra ham, så er han herre over de som er herre under hans herredøm. Ja da. Sist så var vi inne på dette her med det som er et av hovedtemaene i første kapittel. Det er at når de skulle innta landet, så sier Moses at det var to ting som de da, han minner dem på, at de måtte innsette. Du husker, de var ikke kommet så langt ut av Rødehavet, før Moses var totalt utslitt etter å lede denne flokken av så rebelske mennesker som de var. Og ikke bare det at de selv var rebeller, mange av dem, og gjorde opprør, kranglet så filene føk, men de hadde jo fått med seg en stor sammenløpen hop, som ikke hadde en dråpe av Abrahams blod renne i sine år, men de hadde fått med seg menigheten, en hel masse som syntes at det var interessant å være med i en sånn menighet. Og de ble jo døpt til Moses de også, i skyen og i havet, til synladene, men selvsagt så ble de jo ikke det i virkeligheten. Men de ble med gjennom Rødehavet og dro som en annen slags haleheng, og holdt til ytterste leiren, og det var de som knora og klaga, for de kunne aldri innrette seg etter den gudstjeneste som Gud hadde forordnet for sitt folk. Men de var med som en slags femtehjul på vogna, og skapte veldig mye problemer. Det var jo det de gjorde. De var et femtehjul på vogna, og det var jo de som sa, vi er inn, de hadde ikke spist mange dager av manna, før de sa, vi er inderlig lei av denne usle mat. Altså englebrød, ferskt fra himmelen, stekt i de himmelske bakovnene, om natta mens folket sov. Tidlig om morgenen så kom det innepakka, hygienisk, fint innepakka i dugg. Der lå det så frisk som det, det lå ikke og fikk sand i seg, men det lå og seilte på duggen. Og der serverte Herren hver eneste morgen. Bortsett fra sabbaten, da måtte du sørge for på dagen før å samle nok for 2 dager. Det kjenner vi til. Men de sa at dette var ussel mat, og de sa at vi lengter, og de fikk Israels barn også til å stemme i det. Vi lengter tilbake til Egypten, til kjøttgryten, til hvitløken, purren, melonene, alt dette her som de hadde der. Det lengter vi tilbake til, for vi er inderlig lei av denne usle mat. Det var da, vet du, at Gud sendte serafslanger inn. Nå skal vi ikke begynne på den lange historien, og vi har vært litt inne på mange sånne ting opp igjennom. Så vi skal ikke det. Men Moses minner deg om disse tingene her. Så er det at han sier at han taler om da de skulle gå inn, vet du, og innta landet. Det var jo bare et vippet lakk, så skulle de ha inntatt dette landet. Der står her at det var 11 dagsreiser fra Horeb og til Kadesh Barnea.
Kades Barnea, det var jo akkurat ved inngangen til Israels land, uten å måtte krysse Jordan. Det er også en interessant ting, at Gud hadde ikke planlagt i begynnelsen å ta dem inn via Jordan. Han hadde planlagt å ta dem inn direkte over ørkenen og rett inn i Kanaans land. De stod ved Kades Barnea, da dette her som vi har vært inne på nå skjedde, at de skulle innta landet, og så innenfor det, at, ja, det var det jeg begynte å si, at Moses var jo ganske tidlig nok så utslitt, og Jetro, hans svigerfar, kom, og han hadde jo Zippora, Moses hustru, med seg, og det er et kapittel for seg selv, at Zippora, hun ble aldri døpt til Moses i skyene i havet, hun kom ørkenveien fra Midian, og slutta seg til Israels folke etter de. Hun var heller ikke under de blodbestengte dørene. Hun ble ikke med ned til Pihakarot og Belsefron og gjennom Rødehavet og ut på den andre siden. Hun var ikke med i dansen med Miriam og Moses. Hun var ikke med og sang seiersangen over utfrielse fra Egypten. Men noen dager etter, og etter ørkenen sur og alt dette, så var det at Jetro kom der. Og han så at Moses, hans svigersønn, var utslitt. Og så er det at Moses minner dem på det, at det ble innsatt dommer. Noen andre, altså det ble innsatt noen som kunne hjelpe og styre og ta seg av de mindre sakene, mens Moses skulle ta seg av de større sakene. 70 eldste, det er en veldig sterk ting. At hvor skal disse 70 eldste som nå skal styre menigheten, hvor skal de få sin kraft fra? Skal de bli døpt i den hellige ånd? Neida, det skulle de ikke bli. Skulle Gud komme ned fra himmelen med sin ånd og gi dem? Nei, det skulle han heller ikke. Han sa til Moses, du skal ta av den ånd som er i deg og legge på den. Hvilket viser at i Moses alene bodde der 70 høvdinger. Der bodde nok kraft til å utruste 70 høvdinger i menigheten med den kraft han selv hadde. En enorm vitnesbyrd om hva Gud hadde lært der i den mannen. Men så er det at de da skal inn og innta landet fra Kades Barnea, og de skulle bare gå rett inn. De var jo døpt, alle sammen var jo døpt. Alle sammen var jo døpt i Rødehavet, og 11 dager etter så står de altså ved Kades Barnea og kan gå rett inn i løfteslandet. De hadde alt som skulle til. Gud hadde lovt dem, og jeg gitt dere landet, det er deres, bare vær så god, forsyn dere, alt dere tror på er deres. Og så er det at de fikk ytterligere 40 år. De måtte bare snu der, og det er dette som vi leser om i disse siste versene i første kapittel og begynnelsen av andre kapittel, at de måtte snu der ved Kades Barnea, og så måtte de gå tilbake, en lang, lang runde tilbake gjennom ørkenen. Veldig, veldig tragiske. Og det er hemmeligheter som ligger i dette, store hemmeligheter som ligger skjult i det. Når de da skulle tilbake etter 40 år, da var alle de døde som hadde gått ut av Egypten, bortsett fra Josva og Kaleb, ikke sant? Bortsett fra Josva og Kaleb. Og det er mulig også at en levitt levde det seg sånn. Vi skal ikke komme inn på det, men ifra dommernes bok så kan det virke som at det var en levitt også. Men det som Herren nevner, det er Josva og Kaleb, som han nevner her, vi konsentrerer oss om de. De var de eneste som da ble med og inntok landet. For alle de som da inntok landet, de var ungdommer som var født i ørkenen. Alle de som var gått ut av Egypten, de var omkommet i ørkenen. Hele ørkenen var full av kirkegård. Hele dette folket som var døpt til Moses og i skyen og i havet, de lå begravt i sand. Begravt i sand. Et veldig sterkt bilde på mange ting som skjer opp igjennom i kirkestolen. Nå kom det. Så er det når de skal inn i landet igjen, så må de jo bli døpt igjen. De må jo bli døpt. De var ikke døpt, de som skulle inn og innta landet. Derfor måtte de legge denne gangen veien, ikke rett igjennom Kades Barnea og inn ørkenveien, rett inn denne kjente innfallsporten via Maris, men de måtte gå runden rundt, ikke sant? Og så måtte de gå inn over Jordan. Og der husker du at Gud åpna en dør for dem gjennom Jordan. Det første som gikk gjennom Jordan, det var presten. Og prestene, de bar paktens ark mellom seg. Og folket holdt en god, trygg avstand til paktens ark. De måtte ikke komme for tett inn på den. Men det var den første som gikk igjennom og åpna veien gjennom Jordan.
Og så er det at Gud presset vannet tilbake med sin hånd, så det stod som en, så som en demning, så som en vegg oppe i Jordan, oppe ved byen Adam. Så marsjerte de gjennom. Så er det, når de har marsjert igjennom, så sier Gud gjennom Josva at hver av prestene, de skal, for det første så kan du si, dåpen var litt forskjellig. Den første dåpen, den var sånn at når Moses rekte ut, var ikke en eneste en som gikk ut i Rødehavet før veien var banet. Veien var åpen. Veien var åpen. Veien var åpen. Men så gikk de gjennom Rødehavet på den åpne veien, hvor vannet stod som en vegg på begge sider. Og så når de kom til Jordan, så var det ikke sånn. Det var ingen Moses som rakte ut en stav. Det var ikke sånn. Det skulle en større tro for å gå i den andre dåpen. For det var sånn at det var ikke sånn at plutselig så åpnet det seg en korridor. Men i det prestene som bar arken, tok det første steg ut, og fotsålen trådde og nådde vannflader, så tok Herren og presset hele vannet. Men det skal det tro til. Det skal tro til å bære arken ut, for så det. Da de gikk gjennom Rødehavet, så hadde de en ark. Det var før arkens tid, men skystøtten var det. Nå kom det. Så ble da alle de som skulle inn og innta landet døpt, og to stykker ble døpt for andre gang. Det var Josva og Kaleb. De hadde blitt døpt i Rødehavet, og nå skulle de oppleve en større dimensjon i dåpen, som var dåpen som tett etterfølte at de hadde arken. Arken var Jesus Kristus. Arken i det gamle testamentet er Guds bolig på den tiden, akkurat som Jesu legeme ble Guds bolig da han ble kjød og tok bolig blant oss. Så står det, vet du, i Johannes evangelium 1, så står det at ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Alle andre bibeloversettelser oversetter det riktig fra hebraisk, så står det ordet ble kjød og tabernaklet iblant oss. Tabernaklet iblant oss. For det var det de gjorde. Det var Guds nye tabernakel, ikke sant? Da Jesus kom. Så de gikk etter denne arken, men det var det som vi skulle frem til, det var da etter de 11 dagene. Det tok altså 11 dager å gå fra Egypten, fra Horeb, fra Egyptens grense, tok det 11 dager å gå frem til Kadesh Barnea. På den vandringen brukte de altså da 40 år. De kom frem til Kadesh Barnea, og så tok det 40 år før de kunne gå inn i landet. Via en lang omvei. Men da er det at de valgte dommere, det var det Moses som ville, at de skulle ha dommere, for Guds menighet, den kan ikke leve uten dommere. Hvis det er noen som tror at Guds menighet i det gamle, ei heller i det nye testamentet, kan leve uten dommere, så kan du bare gå rundt i disse menighetene, bare her i denne munkebyen som vi lever. Kan du se hvordan det går med menighet som lever uten gudinnsatte dommere? Det flyter, og det regjerer, og ungdommer regjerer, og gamle kjerner regjerer, og unge søstre regjerer, og alle regjerer, for de har ingen gudinnsatte dommere. Guds menighet er avhengig av dommere. Der står om Guds hus, David sier, Guds hus, der har du satt stoler til doms. Men det er ikke alltid sånn at vi tenker med dom at det er fordømmelse. Det er også bedømmelse. Det er en, altså, i elskede tro kjenner hver ånd, men prøv, døm åndene. Bedøm åndene om de er Gud. Men så kom det neste. Nå skal vi ikke repetere alt for mye, men det neste er at folket vil ha speidere. De vil ha speidere. Og det er det som Gud fikk så imot, at de forlanger speidere. Da husker vi å være inne på det. Gud vil ikke ha speidere. Når Gud har sagt, der skal jeg innta landet, jeg har gitt dere landet, trenger du da noen speidere? Trenger vi noen for å speide, for å se om det lar seg innta, når Gud har sagt, der skal jeg innta det? Nei. Det er jo bare det, vet du, at vi trenger ikke noen speidere. Når Gud har sagt, jeg er Herren din lege, trenger vi da en speiderlege som speider litt på hva du feiler, og som må først ta temperaturen, og som først må ta pulsen og sånne ting, og først konstatere ditt og konstatere at jeg fordømmer ingen, jeg heller meg selv. Men når Gud har sagt noe, så trenger vi ingen speidere for å kontrollere om det Gud har sagt lar seg gjennomføre i praksis. Sånn er det. Hvis Gud har sagt at du skal kjøpe det huset, så trenger du ikke først å gå og snakke med banksjefen, da kjøper du det tro, og så kommer, forstår du det? Det er jo dette her som vi var inne på her, at Gud fikk imot dem for dette.
26. vers i det første kapittelet. Dere ville ikke dra dit opp. Der var en strid mot Herren deres Gud. For de hadde sendt speidere, og 10 av de speiderne var bare noen vantrosforkynnere, som fortalte om alle de stygge mannfolka de hadde sett, disse anarkittene, og alt dette her. De var så livredde for Anak og hans etterkommere. Han som Kaleb hadde så inderlig lyst til å kverke. Men de var så redde for det. Jeg var inne på en veldig viktig ting i møtet på lørdag der oppe i Åketun. Og jeg kom inn på dette her med David. David, en mann etter Guds hjerte. En mann etter Guds hjerte. Jeg fant David, en mann etter Guds hjerte. Vet du, det første han så. Han kom til striden. Det første han skjønte, det var at jeg må få tatt livet av Goliat. Tar jeg livet av Goliat, så har jeg knekt hele filisterherren, forstår du? Og sånn er det vi er nødt også i dag til å navngi en del personer. En del falske profeter, falske forkynner og falske apostler. Vi er nødt til å navngi dem. For hvis vi får inn en fulltreffer på dem med en pil fra den hellige skogger, så skremmer vi både vett og vannet alle de som følger dem. Vi er nødt til å ta disse store som leder an og som alle de andre blindt følger etter. Vi er nødt til å ta et oppgjør med dem. Og det var det David gjorde, og det er det som er gjennomgangsmelodi i mye av Bibelen. Men det er dette med tro. Han sier her, vet du, i det 29. verset, der skal ikke forferdes, ikke være redd for dem. Herren deres Gud som går foran der skal stride for deg, sånn som han gjorde for deg i Egypten, og så videre, og så videre. 32. vers, som han likevel trodde ikke på Herren deres Gud, han som gikk foran der på veien for å søke ut leir. Han gikk jo foran der hele veien. Der har jo opplevd i 11 dager at han var med hele veien. Han ga dere alt hva dere trengte til. Så sa han, den eneste som kom tilbake med positiv rapport, det var altså Josua og Kaleb. Men de trodde den gang, som i dag, så trodde de mer på flertallet av predikanter enn de trodde på mindretallet. Så de synes at disse her to som bare representerer et lite mindretall av de som kaller seg forkynnere, de altså må vi ha mer tro til enn de der, enn de andre. Nok om det. Så er det dette med troen, som jeg bare avsluttet med sist, at tro, vi går inn på mange ting, men den troen som svikter, at du ikke har tro til å seire, det er jo greit, vi skal ikke seire over noe Kanans land i Midtøsten, heldigvis. Det ligger langt ut forbi vårt kamparena. Langt ut forbi vårt kamparena. Vi har ikke kamp mot kjøtt og blod. Det er det de religiøse spesialiserer seg på i dag. Det er hvordan de kan stille seg på kjøtt og blod-linja. Kjøtt og blod i Israel. Den israelske kav igjennom verslig regjering med styrte antikristlige krefter. Finnes ikke ett troende menneske i knesset. Ikke en gjenfødt sjel. Ikke en omstøpt, åndsfullt sjel i det hele tatt. Med Netanyahu i spissen. Ikke noe som minner om noe som har med Nytestamentet å gjøre. Så får man jo da skynde seg i disse menighetene og bestemme seg for, lever dere i det gamle testamentet, eller lever det nye? Hvis du lever det nye, så får vi ha våpen som er mektige for Gud. Da får vi ha de våpen som Gud har gitt sin menighet, og ikke være så inderlig interessert i alle andre kuler og kanoner og atomvåpen. Men det kan vi komme inn på senere, for det er en veldig viktig ting. Det er en veldig viktig ting på hvilken måte Herren vinner seier. Men jeg var inne på det sist, som avslutning sist, at versliggjøringen tiltar i menighetene. Versliggjøringen tiltar. Og det som er at det står i 1. Johannes 5, velkjente vers, for alt det som er født av Gud seier over verden. Og dette er den seier som har seiret over verden, vår tro. Altså, hvis vi ikke seirer, sånn som Israel, de vil ikke seire. De hadde ikke tro for å gå inn og innta landet. Derfor så gikk de heller ikke. For dette er den seier som har seiret over verden, vår tro. Når verslighet overtar i menighetene, i sang, i musikk, i programmer, i markedsføring, moderne markedsføringsprinsipper, når det er det som har overtatt i menighetene fremfor den gamle evangeliske nytestamentlige linje, så er det altså mangel på tro. Han sier, har du tilstrekkelig tro, så seirer du over verden. Det nye mennesket som vandrer i troens
er kraft til seier over verden, for troen bringer oss inn i en helt annen dimensjon, hvor vi gjennom troen får råderett over krefter, og tanker og filosofi, eller hva skal jeg si, ånds åpenbarelse, skjulte ting som verden ikke har tilgang på. Han sier den hellige ånd som verden ikke kan få. Han sier, vet du, han sier av nåde er det frelse tro, og dette er ikke av deg selv, det er en Guds gave. Det er en Guds gave tro. Men han sier at nå er det Guds barn, og det er enda ikke åpenbart det skal bli, men vi vet at når han åpenbart, så skal vi bli han like, for han skal, vi skal se han som han er. Så sier han, derfor kjenner verden ikke oss. Hvorfor kjenner ikke verden ikke oss? Fordi den ikke kjenner ham. Altså, vi skal være like ukjent i verden. Guds menighet skal være like ukjent i verden som Jesus er. Er Jesus ukjent i verden? I den Jesus som Bibelen taler om, den er totalt ukjent for 98% av Grimstads befolkning. 98% av Grimstads befolkning kjenner ikke Bibelens Jesus. De har noen religiøse ideer og noen tradisjoner og noen kirkelige høytider og feiringer, men det har intet med Bibelens Jesus å gjøre. Men Bibelen sier, derfor kjenner verden ikke oss, for den ikke kjenner ham. Som også vi driver en virksomhet som er like ukjent for verden. Og som bare de, som han sier, at da de kommer tilbake, så sier han, jeg priser det du himmels og jordens herre, for dette er du skjult for de vise og forstandige, men åpenbart for de umyndige. Det er skjult for noen, han sier, det er katakalypto, det er skjult for noen, og det er apokalypto, det er åpenbart for noen andre. Ja, således, sier han, skjedde det som er velbehagelig for deg. Derfor priste han for lukka øye, og priste for åpne øye. Vi må ha det syn der. Ellers er vi ikke i takt med Bibelen. Og her er det altså at vi må bestemme, så er vårt rike der oppe? Johannes Paulus sier det, for vårt rike er der oppe, og derfor venter vi oss den Herre Jesus Kristus som Herre. Han sier, der oppe er vårt rike, ikke av denne verden. Kilden til vårt liv kommer ikke fra denne verden. Det er ikke et sted i verden vi kan drikke av en kilde for vårt åndelige liv. Finns ikke. Finns ikke. Han sier at han sier til kvinnen ved sykehusbønn, dersom du kjente til hemmeligheten med den som taler med deg, så har du bedt han om å få vann. For det har du aldri drukket før. Aldri, du har gått i det her synagogen der oppe, og du har vært der i Garisim, og du har vært i dine templer, men han sa, dette er vann som jeg vil gi deg, det er noe helt annet. Ja da, så ser du da hvordan dette prinsippet da virker i Kaleb og Josva. Det virker i Kaleb på en fantastisk måte. Så Kaleb, vi kan komme tilbake til Kaleb senere, så veldig mange ting. Men Kaleb, han lytter til en åndens røst. Han lytta ikke til det som sansene, han så vel like godt som de andre, at disse svære, mektige, sterke, støte karene som var fiendrekkende i våre øyer, så var vi som gresshopper. Og det var de sikkert. Det var jo Anaks barn kjempeten, det var jo etterkommer etter Nefelimene fra det 6. kapitlet i 1. Mosebok. Alt dette her, det visste han like godt som det. Men han sier, hvilken rolle spiller du størrelse på dem når vi har en Gud som er større enn de alle? Den som er med oss er flere enn den som er med dem. Den ånden som er med oss er sterkere enn den som er med dem. Da når du begynner å regne med det, så kalkulerer du. Du får et annet regnskap, vet du. Får et helt annet regnskap. Og det er det som Kaleb hadde. Han hadde en troens røst og talte med. Han sier, vi skal tygge dem som brød. Han sier at Gud er med oss, og da skal vi seire. Så taler teksten i det 37. verset at Moses ble utestengt ifra landet. Moses fikk ikke komme inn. Er ikke det merkelig at Moses ikke fikk komme inn i Kanans land? Det er jo merkelig. Der står også meg. Han sier, ingen skal komme inn. I det 35. verset. Ikke noen av disse menn, den onde slekt, skal se det gode land som Jesu ordet vil gi. Ikke uten Kaleb, Jefunnes sønn. Han skal få se det, han og hans barn vil gi det landet, for han trolig holdt fast ved Herren. Også meg ble Herren vred på, for deres skyld, og sa, heller ikke du skal komme inn der. Så taler han også om Josva, Nuns sønn. Men han sier, heller ikke du. For hvis du går i det, det er en ganske talende beretning, for hvis du går der til 4. Mosebok, så har vi den beretningen som Moses refererer til her i sitt resumé over Guds handling med Israel. Og da ser vi det i 4. Mosebok 20 og vers 10. Så er det at de sa at hvorfor har Gud ført oss ut her i ørkenen for at vi skal dø av tørst? Så står det der at her sier de, hvorfor har du ført oss opp her på dette onde sted
hvor det hverken vokser korn eller fiken eller vindre eller granatebbe, eller hvor ikke finnes vann å drikke, men Mose og Aron gikk bort fra folket til inngangen til sammenkomstestelt. Når så kommer i sånne en angrep som dette her, så lønner det seg å forlate disse menneskene og gå til Herren og spør han, hva skal jeg gjøre nå da? Og han falt ned på sitt ansikt, der åpenbarte Herren særlighet for dem, og Herren talte til Mose og sa, ta staven og kall menigheten sammen, du og Aron din bror. Dere skal tale til klippen midt for deres øyne, så skal den gi vann fra seg. Således skal du la vann strømme ut av klippen for å gi den og gi både menigheten og dens budskap å drikke. Da tok Moses staven som lå foran Herrens åsyn, således som Herren hadde befalt ham. Du kan si det 17. kapittel 10. verset, så befalte Herren at staven skulle ligge der. Og Moses og Aron kalte menigheten sammen foran klippen, og han sa til dem, nå, dere er gjenstridige. Hør nå her. Mon vi kan la vann strømme frem for dere av denne klippen. Så løftet Moses sin hånd og slo med sin stav to ganger på klippen. Da strømmet det meget vann ut, så både menigheten og dens budskap fikk drikke. Men Herren sa til Moses og Aron, fordi dere ikke trodde på meg og ikke helliget meg for Israels barns øyne, derfor skal dere ikke føre dette folk inn i det land som jeg har gitt dem. Dette var med Meribas vann. Det var geografisk stedet som dette skjedde. Så her er det altså at du ser hvor nøyeregnende Gud er med det som for mange ville bare være en liten detalj. Her hadde altså to predikanter. Den ene Aron, som da jo var ypperstprest og ble det, og den andre Moses, som var den store kongen i Jerusalem, Israels store enevoldsersk, om du skal kalle det, under Herrene. Han som var det store bildet på Jesus, også en profet like som meg, sa han, skal Herren eller Gud oppreise. Her ser du denne Moses, han får altså ikke lov å komme inn i landet på grunn av denne hendelsen. Gud hadde sagt, du skal hellige meg. Du skal hellige meg for folkets øyne. De klager over at de ikke får vann å drikke. Da skal du stille deg rett foran klippen, så skal du tale til klippen. Ikke sant? Så gjorde ikke Moses det. Han slo to ganger på klippen. Hvis klippen er Kristus, så skal ikke han slås mer enn en gang. Og så du, han ble slått på Golgata. Og Bibelen sier at Hebreerbrevet sier jo det at en gang for alle. Han led en gang for alle. Han skulle ikke noe mer offer, ikke noe mer slag, men en gang for alle. Og så er det ikke bare det. Men Herren sa, du skal i mitt navn tale til klippen. Så går Moses og Aron hen, og så løfter han sin hånd. Og så sier han der i det slutten av 10. verset, «Mon vi kan la vann strømme frem for dere fra denne klippen.» Nå er det plutselig ikke Herren som skal få vannet, men nå er det vi. Nå er det vi. Og så står det da i det 12. verset, «Men Herren sa til Moses og Aron, fordi dere ikke trodde på meg, og ikke helliget meg for Israels barns øyne.» Altså, dere ble selv store. Dere tok æren for dette som skjedde ved klippen. Det er altså nok til at Herren var vred på dem. Og da står det i salme 106, jeg har skrevet ned her, salme 106, 32 og 33, og de vakte vrede, og de vakte vrede ved Meribas vann, og de gikk Moses ille for deres skyld. For de var gjenstridige mot Guds ånd, mot hans ånd, og han talte tankeløst med sine leber. Var det Herren som talte tankeløst? Det har han aldri gjort, det kommer aldri til å gjøre. Det var Moses som talte tankeløst. Det var nok ikke hans egentlig vilje å ta æren for noe. Det ligger ikke i Moses natur. Allikevel så var det tankeløs ord. Ja, men kanskje Gud bærer over med noe litt sleiving og litt forsnakkelse. Altså her er i hvert fall et eksempel at noen få tankeløse, uoverveide ord var nok til at Herren gikk i rette med Moses. Vi synes det var drøyt, Herren, det synes vi var nok litt drøyt. Der burde du ha sett gjennom fingrene med det greiene her. Men det er nemlig, når Gud gjør noe, så er det for å statuere eksempler. For å vise sitt syn på ting. Det er den ene tingen. Men vi skal også huske en andre ting. Og da var det mange ting man kunne komme inn på, men bare la meg kort si det. Det er mange sånne ting som vet du hender, der farao satte etter, for farao med hele sin hær, og jernvågen og alt skamle, satte etter de ned til dåpen, og alle sammen drukna. Så sier han, Gud forherder faraos hjerte.
For han ville vise sin makt over. Han ville demonstrere sin makt. Han kunne jo ha sjeiket opp farer, så han hadde ikke vågt å rikke seg i nærheten av menigheten. Men tvert imot, så fikk han blod på tann til å forfølge menigheten for at Gud kunne drukne ham. Gud sa, jeg gjorde det for at jeg kunne demonstrere min makt og drukne deg, og alle dine korporaler og sersjanter og major og løytnanter og hva det var for noe, at jeg kunne få drukne dem alle sammen i en smell. Gud, han er en drapsmann. Gud, han er en drapsmann. Ingen skal si noe annet. Gud er en drapsmann. Hitler ble bare rene lommeruske i forhold til Gud når det gjelder en antall mennesker som er tatt liv av. Gud tok liv av Sodoma og Gomorra i en smell, sendte en svovelsky ned og tok rubbel og bit, barn og voksne og alt som var. Han drepte hele faraos her i en smell i Rødehavet. Og sånn kunne du ta i tur og orden ting etter ting, og ikke bare det. En dag så skal Gud gripe inn og ta liv av 2/3 av jødenes befolkning. Han skal ta liv av Antikrist og den falske profets hele herre. Ikke sant? Det blir et blodbad, som Bibelen illustrerer det ved å si, blod rekker til bissel på hesten. Gud, han er en drapsmann. Det er ikke spøk å falle den allmektige Guds hender. Denne søndagsskole Jesus som går rundt Genesarets sjøen, det er greit nok altså i søndagsskolen, men Bibelens store Gud, det er forferdelig å falle Gud en fortærende ild. Nok om det, skal vi ikke si noe mer om det. Men i Åpenbaringen 15, vers 3, så står det, når de står for tronen, de sang Moses. Guds tjener sang, og lammet sang. Hva var det Moses og lammet sang? Det var store og underfulle er dine gjerninger, Herre Gud, du allmektige. Rettferdig og sanne er dine veier, du folkenes konge. Moses måtte erkjenne at det Gud gjorde, om det var bare i mennesker en overreaksjon på en liten detalj, så hadde Gud rett til å gjøre det. Og da kommer den andre tingen, bare mens jeg husker det, at Moses ikke kunne komme inn i løfteslandet. Det er fordi at løfteslandet i Bibelen, det er, ifølge Galaterbrevet, vet du, Hagar og Sara, det er løfteslandet, et bilde på velsignelsen i Jesus Kristus i det Nye Testamentet, ikke sant? Og Moses var representant for loven, og loven kan aldri føre noen inn i løfteslandet. Skjønner du? Ingen kan ved loven komme inn i løfteslandet. Derfor så måtte loven, som var Moses, dø før han kom inn i løfteslandet. Han kom som Moses aldri inn i løfteslandet. Jo, mens han. Han kom mer inn i løfteslandet enn de fleste. Han var på forklarelsens berg sammen med Elias og Jesus og Peter og Jakob og Johannes. Alle disse her, de var der oppe på forklarelsesfjellet. Så Moses kom inn. Og Moses hadde god greie på det Nye Testamentet. Han hadde så god greie på det at han instruerte Jesus selv om hva han skulle gjennomgå under lidelsen i Jerusalem. Så det hadde han. Men nok om det. Synd, det er en alvorlig ting. Og det er det som Moses gjorde her. Han brøt Guds ord. Synd, det er brudd på Guds ord. Synd, det er når du ikke respekterer Guds ord. Synd er en alvorlig ting, for nåden, det er hvor synden blir stor, blir nåden enda større. Det er greit nok. Men synden og nåden, det er to forskjellige ting. Nåden fjerner syndens skyld, men den fjerner ikke alltid syndens konsekvens. Den fjerner ikke alltid syndens konsekvens. Som da David falt med Batseba, og så denne flotte dama bade der. Han stod på kongehusets dag og kikket ned i badekaret, eller hva skal jeg si, Batseba, og så kalte han til. Du kjenner hele historien, og hvordan han fikk tatt livet av mannen hennes, denne dramatiske, forferdelige historien. Og så kommer profeten Nathan til David og forteller David en oppdiktet historie da. Det var en mann som hadde 100 for år. Du vet den lange historien. Og så sier mannen, den rike mannen, han hadde en tjener som bare hadde en sau. Og så fikk han gjester. Og så i stedet for å ta en av sine mange får og slakte, så tok han den fattige mannens eneste får. Og slakta det og serverte gjestene med det. Så sier David, den mannen skal dø. Så sier Nathan, du er mannen. Du er mannen. Du som hadde alt, og Urias hadde bare det ene foran, hadde Batseba ikke noe mer, og så videre og så videre. Så bekjente David sin synd. David bekjente sin synd. Vi må ta det der, må lese det faktisk. Det er jo der i 2. Samuels bok.
Andre Samuels bok, så må vi lese der i det tolte kapittelet. Så er det at Natan sier til han: du har foraktet Herrens ord og gjort hva som er ondt i hans øyne. 9. vers. Hetitten Uria har du slått med sverd, og hans søster har du tatt hustru for deg selv, og han har du drept med Ammons barns sverd. I det 10. vers. Så skal nu sverdet aldri vike fra ditt hus. Aldri vike fra ditt hus. Fordi du har foraktet meg og tatt hetitten Uria, søster til hustru, for deg selv. Så sier Herren: se, jeg lar ulykke komme over deg fra ditt eget hus. Og så ramser han opp. 13. verset. Da sa David til Natan: jeg har syndet mot Herren. Og Natan sa til David: så har også Herren borttatt din synd. Du skal ikke dø. Men fordi du ved denne gjerning har gitt Herrens fiende årsak til å spotte, så skal også den sønn du har fått visse lø. Og så kommer det da Davids historie i tur og orden. Ganske alvorlig historie. Det er riktig at Batseba ble mor til Salomo. Salomo som var verdens viseste mann, og som er et stort bilde på Jesus som konge, som fredskonge. David er bilde på Jesus som krigskonge, mens Salomo er jo det store bildet på Shalomo. Altså, Salomo heter jo Shalomo, som betyr fredsfyrste eller fredskonge. Bruden til Salomo heter Sulamit, og det er hunnkjønnsformen til Salomo. I hunnkjønnsform heter Sulamit. Så bruden har samme navn som mannen der i høysangen, Sulamit og Salomo. Han fikk altså Salomo med Batseba, men man skal huske han fikk også en annen sønn med Batseba som heter Absalom. Og Absalom var jo den store pest og plage for David, som ville styrte sin egen far ned av kongedømmet. Så du kan si, selv om Natan sier din synd er forlatt, fordi du har bekjent din synd, så er den tilgitt. Så sier han: ulykke og sverd skal ikke vike fra ditt hus. Og mange har fått opplevd det, at det er en ringvirkning av synd. Ja da, i sin nåde så førte Gud Moses. Moses, han fikk ikke komme inn i landet, men Gud førte han så nærme han kunne komme landet. Han tok han nesten på en helikoptertur over landet. Han tok han opp på Piskashøyden, hvor han kunne skue utover hele landet. Og sa: her er dette landet som du nå har gått glipp av, fordi du ikke æret meg fremfor menigheten, men tok på en måte æren selv. Ganske tragisk. Ja, mange forkynnere da forkynner altså en synd- og nådeforkynnelse uten konsekvenser. Synd og nåde, synd og nåde, synd og nåde, uten syndens konsekvenser. Det er tragisk. Ja, så ser vi i vers 39 at de ikke fikk komme inn. For vi kan ikke gå mot fienden med vantro hjerte. Har du sendt for mange speidere, så ikke begynner å gå inn i landet. Men har Herren speidet landet ut for deg på forhånd, sånn som han hadde gjort? Hvis du ikke stoler på det, så ikke prøver å gjøre noe med det selv. Men der igjen så står der i det første kapittelet, så sier han i det 39. verset: og deres barn, som dere sa, ville bli til rov. Altså, de sa: vi våger ikke å gå inn og innta landet, for anakitten og alle disse folkeslagene, de kommer til å utrydde oss og utrydde våre barn. De kommer til å bli en krig som utrydder barna fra menigheten også. Så sier han: de barna som dere trodde fienden skulle ta til rov, de skal komme inn i landet. De skal komme inn i landet, men de kommer altså inn der 40 år senere enn de hadde beregnet. Eller enn det Guds opprinnelige plan var da. De skal komme inn, dem vil jeg gi det, og de skal ta det eie. Men, 40. vers, vend dere om og ta ut i ørkenen på veien til Røde Hav. Det var jo Guds klare befaling. Snu. Hel om, 180 grader. Dra rett nordover. Det var det det var. Nordover. Så er det at der står: da svarte dere og sa til meg: vi har syndet mot Herren, nå vil vi dra opp og stride, således som Herren vår Gud har befalt oss. Og dere omgjorde dere med deres stridsvåpen, hver og en, og dere holdt det for en lett sag å dra opp i fjellene. Ser du? Altså, nå vil de plutselig opp og stride. Nå har de plutselig humøret snudd. Så nå vil de opp og stride. Nå vil de ikke ut i ørkenen noe mer. Nå vil de inn og innta løfteslandet.
Men da sa Herren, nei, nei. Med den vantro dere har, så hjelper det ikke at dere binder noen sverd om dere. Noe hjemmelavte stridsvåpen som når dere ikke regner med Herren, som sa jeg skal være med dere. Men at dere skal binde stridsvåpen om dere, for dere holder det for en lett sak, sier han å dra opp i fjellene. Der tror vi at dette er bare et vipp av et lakk, så hadde han slått fienden. Da sa Herren til meg, si til dem, dere skal ikke dra opp, og dere skal ikke stride, for jeg er ikke med dere, og dere kommer bare til å bli slått av deres fiender. Og jeg talte dere, men dere hørte ikke på meg, der var jeg en strid imot Herrens ord, og driste dere til å dra opp i fjellene. Da dro amorittene, som bodde der i fjellene, ut mot dere, og de forfulgte dere liksom en biesverm, og de slo dere sønder og sammen i Seir, og drev dere like til Horma, og dere vendte tilbake og gråt for Herrens åsyn, men Herren hørte ikke på deres klager, og vendte seg ikke til dere, måtte bli i Kades i lang tid, hele den tid dere var der. Ser du? Det er et skoleeksempel på en falsk omvendelse. Så når vi synger i en sang, er det denne versveien, synger, ingen angerens tårer kan sone for synd, bare Jesu blod. Ja. Altså her nytter det ikke å komme etterpå. Her har du bare, og liksom litt sånn ping-pong-religiositet med Israel, at de slår ballen frem og tilbake, at nå vil vi, og nå vil vi ikke, og så vil vi, og så vil vi ikke. Og så utstyrte de seg med noe hjemmelagte våpen, og ville gå, og enda de, Moses hadde fått ikke lov til å ta opp, så dro de allikevel, og så ble de slått ned, ble slått ned i kneskjølet, det som det står her, det ble slått sønder og sammen. Det står vel noe annet i grunnteksten, at hvordan de ble slått av, men... Og så drev fienden vårt, og så begynte å gråte. Du kan tute og gråte så mye du vil. Har du gått imot Herren så hjelper det ingenting med noe tuting og gråting. Det må en sann omvendelse til. Alt det andre er bare bortkastet. Det er bare et spill for galleriet. Herren er ikke imponert over noen krokodilletårer, fordi at du egentlig har tapt din egen kamp. Hvis det er våre egne kamper vi fører, så får vi bare gråte så mye vi vil. Det er Herrens, når de ikke går i Herrens kamp, så nytter det ikke å mobilisere sin egen måte og sin egen strategi. Det er det der ligger i det, ikke sant? Og det er en veldig alvorlig ting, egentlig. Ja. Så Jeremias, jeg tok med et sitat fra Jeremias, han beskriver Guds folks hykleri. Det gjelder oss i dag. Det gjelder oss i dag. Tenk at den meningen som ikke Jesus engang var i sin stede i møtene. Han var ikke på plattformen, han var ikke på talerstolen, han var ikke i salen. Han var ikke noe sted. Den samme menigheten som heter Laodikea. Og så der burde stå på skilt på de fleste kirker i dag. Ikabot Laodikea. Den samme menigheten, sier vi. Vi er rike og overlod og mangler ingenting. Det er akkurat som de sier. Vi klarer det. Det er en lett sak det. Det skal bare være... 0,6, så har vi slått den fiende der. Så Moses, du må ikke tro at dette er noe veldig greier som vi trenger noe så voldsomt tro for å gå på. Nei. Forstår du? Det er en ganske alvor. Jeremias 7, vers 1-11. Dette er det ord som kom til Jeremias fra Herren. Still deg i porten til Herrens hus og rop ut der dette ord og si. Hør Herrens ord, hele Juda, dere som går inn gjennom disse portene for å tilbe Herren. Så sier Herren, her skal hans Gud, Israels Gud, bedre deres veier og deres gjerninger. Så vil jeg lære dere bo på det sted. Sett ikke deres lit til løgnaktige ord når folk sier, her er Herrens tempel, Herrens tempel, Herrens tempel. De står og roper tre ganger, her, vi er på trygg grunn, her er Herrens tempel, Herrens tempel, Herrens tempel. Det var jo det de gjorde i år 70, da Vespasian og Titus inntok Jerusalem og jevna Jerusalem med jorda og pløyde byen etterpå. Da tok jo hele presteskapet sin tilflukt i tempelet. De tenkte, Herren kommer aldri til å tillade at noen fiende går inn i hans tempel. At noen fiende ødelegger det. Så var det en soldat som kastet en brandfakkel ut, og så brant det ned alt som var der inne. Men her er de sier det samme på, her er Herrens tempel, Herrens tempel, Herrens tempel. Men dersom dere bedrer deres veier og deres gjerninger, dersom dere skifter rett mellom mann og mann, og ikke undertrykker den fremmede, den farløse, og enken og ikke utøser uskyldig blod på dette stedet, og ikke følger andre guder, til ulykke for deg selv. Da vil jeg da dere bo på dette sted, i det land jeg ga deres fedre, fra evighet til evighet. Se, dere setter deres lit til løgnaktige ord, til ingen nytte. Hvorledes?
der han stjeler, der han slår ihjel, der han driver hor, sverger og falsk, brenner røkelse for bal og forfølger, og følger andre guder som dere ikke kjenner. Og så kom dere og stiller dere frem for mitt åsyn i dette hus, som er kalt ved mitt navn, og sier, vi er frelst. Og så tenker dere at dere fremdeles kan gjøre alle disse vilde og stygge ting. Er da dette hus som er kalt ved mitt navn blitt en røverhule i deres øyne? Også det har jeg sett, sier Herren. Det er en gjennomgangsmelodi i Bibelen. At folk tror de kan lure Herren. Ja, men jeg er jo døpt. Jeg er jo taler jo tunger. Jeg ditt og jeg datt. Så slutter altså dette første kapittel med et gråtende folk som Herren ikke bryr seg et dugg om hvor mye de hikster og gråter. Men for noen reell omvendelse var det ikke bak disse tårene. Derfor hørte Herren ikke på deres klager. For Herren, og det vet vi alle sammen, at for Herren er det hjertet som er det avgjørende. Han sier ikke, sønn og datter, gi meg dine tårer, og gi meg din hikst og hulk. Han sier, sønn og datter, gi meg ditt hjerte. I salme 51, vers 19, offer for Gud er en sønnerbrutt ånd, et sønnerbrutt og sønnerknust hjerte, vil du, Gud, ikke forakte. Ja. Vantroen, og det etterpåfølgende religiøse hovmodet, og troen på seg selv, og sine våpen, gjorde at de fikk 40 år i ørkenen. Så kan man jo bare stille spørsmål til seg selv her. Hvor mange ørkenrunder har vi måttet gå? Fordi vi ikke stolte på Herren, men stolte mer på oss selv enn Herren, og vår egen løsning og mer enn Guds ords løsning. Det er jo bare det at historien gjentar seg. Jeg vil bare ta med den alvorlige beskrivelse på vantroen som følger der i Hebreerbrevet 3 og vers 7. Og inntil Hebreerbrevet 4, vers 1. La meg få lov til å lese det. Derfor, som den hellige ånd sier, og dette refererer nettopp til det vi er inne på her i kveld, i Bibeltimen. Derfor, som den hellige ånd sier, i dag, om dere hører hans røst, da forherd ikke deres hjerter, som ved forbitrelsen på fristelsesdagen i ørkenen, hvor deres fedre fristet meg ved å sette meg på prøve, enda de så mine gjerninger i 40 år. Derfor harmede seg på denne slekt og sa, de farer alltid vill i hjertet, men de kjente ikke mine veier. Så jeg svor i min vrede, sannelig, de skal ikke komme inn til min hvile. Se til, brødre, at det ikke er noen i noen av dere et ondt vantro hjerte, så han faller fra den levende Gud. Men forman hverandre hver dag, så lenge det heter i dag, for at ikke noen av dere skal forherdes ved syndens vik. For vi har fått del med Kristus, og frem til holder vår første fulle visshet fast inntil enden. Når det sies i dag, om dere hører hans røst, da forherder ikke deres hjerte ved forbittelsen. Hvem var det da vel som hørte den? Som hørte Guds røst, og dog forbitret han, var det ikke alle de som gikk ut av Egypten ved Moses? Og hvem var det han harmedes på i 40 år? Var det ikke på dem som hadde syndet, så deres kropper falt i ørkenen? Og om hvem var det han svor at de ikke skulle komme inn til hans hvile, utenom dem som ikke hadde villet tro? Så ser vi da at det var for vantros skyld de ikke kunne komme inn. Så sier han i 4. kapittel 1. vers, så rett videre der. La oss derfor ta oss i vare at noen av dere synes å være blitt liggende etter. Det er et løft om å komme inn til hans hvile enda med forhånden. For det glade budskap, hvilket er evangeliet, det er å forkynt oss, liksom for hine. Men ordet som de hørte ble dem til ingen nytte, fordi de ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. Det er nok ingen av oss som sitter her i kveld som har noen anelse om hvor mye velsignelse vantroen har stemt oss ut fra. Hvor mye velsignelse egne løsninger i stedet for Guds løsninger har stemt oss ut fra. Det er skatter, og det er klenodier. Det er rikdommer, både ånd og sjel og kropp, timelige og åndelige rikdommer, som bare troen er nøkkelen til å åpne skattekammeret til. Bare troen kan føre oss inn i det. Ingenting annet. Hvor mange eksempler på det som finnes i Bibelen? Der står i Matteus 13,58, og han, Kapernaum, Jesus var i Kapernaum, som han regnte på som hjembyen sin da, var hjemme, står det. Der gikk han inn i synagogen, og de ville ikke ta imot han, og de reiste seg imot han, så står det, og han gjorde ikke mange kraftige gjerninger der, for deres vantroskyld. Hvor mange kraftige gjerninger har Herren vil gjort imot meg og mot deg, som han ikke kunne gjøre på grunn av vår vantro? Mange kraftige gjerninger.
Det var jo sånn som det stod der. Efeserbrevet 1:3, lovet være Gud og Herre Jesu Kristi, Fader han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. All åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. Jeg tror ikke, altså når vi ser på Gud stå der og for de to første menneskene, Adam og Eva. Ja. Hva skal jeg gi dem som bryllupsgave? Jeg gir dem alt som kryper og går, flyr og svømmer og fisker. Eller gir dem flora og fauna. Jeg gir dem alle urter og alle frukter. Jeg gir dem alle bær og busker. Jeg gir dem alt som finnes. Han sier, alt er skapt til dere. Ja, men vi er jo bare to stykker. Ja, men alt er skapt til dere. Ser du den sola der oppe, Adam? Ja, ja, den trenger ikke jeg. Jeg trenger ingen sol, sier Herren. Ser du månen? Ja, den trenger ikke jeg, sier han. Stjernen, det trenger ikke jeg. Jeg trenger ingen av frukttrene. Jeg spiser ikke en eneste frukt. Tygger ikke en eneste banan. Alt er det skapt til dere. Jeg fisker aldri, sier han, men dere kan fiske. Forstår du? Alt er skapt til Gud. Ja. Så ga han dem ved siden av det at han skapte alt det, så ga han dem visdom til å utnytte det. Gud har ikke skapt dette bordet som vi sitter på her, var det noe en eller annet? Gud har ikke skapt møblene. Neida, men han skapte de trærne som det lagde. Så ga han mennesker visdom til å omgjøre trær, til redskaper, til hus og heim og det ene med det andre. Det var noe som Gud la ned i mennesket. Så er det med Kristus, som er den siste Adam. Ikke sant? Vi er medarvinger med ham til hele butikken. Forstår, alt sammen er velsignet med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus Jesus. Ja da. Det er mange typer tro. Og av og til, og spesielt vi som tror på evig utvelgelse, og det skal du ikke slutte å tro på, men du skal tro på det på en riktig måte, så ikke vi får sånn en fatalistisk tro. At troen er styrt av det fatale, eller hva skal jeg si, det er det fatale som styrer handlingene. En slags fatalisme. La meg forklare det sånn. At ja, man kunne nesten ha den i salmboka, det som skjer, det skjer, jeg kan ikke si det mer. Altså at det er liksom utvelgelse, det er så langt ifra utvelgelse. Gud har latt oss fordele med ham i en tro som er med å legge og forutsette. Jeg satt og noterte det her. Altså, du kan si, det er så lett å tro at siden det er en utvelgelse, og selv om vi ikke er hårdkokte kalvinister som tror på den kalvinistiske, hva skal du si, forutbestemmelse og predestinasjon å gjøre, så tror vi på at Gud har en plan, og Guds plan skal følges. Det er hele Bibelen full av. Så det er greit nok. Men den må ikke bli så fatalistisk at vi tror at uansett hva vi gjør eller ikke gjør, så kommer Guds vilje. Altså vi kan bare sette oss i en stol for de som skal frelses, de blir frelst, og de som skal helbredes, de blir helbredet uten at jeg kommer ned. At Gud har bestemt alt på en fatalistisk måte, det er ikke sånn Bibelen fremstiller det. La meg ta dette eksempelet fra Markus 2. kapittel, at denne mannen som disse fire menn dro med seg opp på taket, kan du tenke det? De dro fyren opp på taget og tok høl i taget og firte han ned foran beina på Jesus. Ja, men han hadde vel blitt helbredet om ikke de hadde drasset han opp på taget. Troen har vel ikke noe med sånn å gjøre. Altså, det måtte jo skje uansett om ikke de hadde drasset han opp på taget. Så ville jo den fyren helbredet hvis det var Guds vilje helbredet han. For det jeg vil, det gjør jeg. Men så hvorfor bale med det der taget og de greiene der? Kunne ikke bare stått på utsida og ventet til møtet var ferdig, så hadde Jesus kommet ut og helbredet han, selvsagt. Men det handlet ikke det. At der står, da han så deres tro, som bar fyren. Mannen hadde ikke noe tro. Av betydning antagelig. Men da han så deres tro som bar han, så er det at denne handlingen som de gjorde, åpner for en side ved Jesus som ingen hadde sett før. Tilgir synd. Gode Gud, tror han han er Gud, den fyren, siden han tilgir synd? Det er jo bare en som har rett til å tilgir synd, og det er Gud. Ja, men da skal jeg bevise at jeg er Gud. Hva er lettest å si? Dine synder er det forlatt, eller ta opp din seng og gå. Så sa han, ved å gjøre det vanskeligste, så kan det
bevise at jeg kan gjøre det som er lettere å si dine syndere for deg. Det var det jo ingen som kunne se, men å se at mannen stod opp, som hadde lagt deg verkbruden, det var et bevis. Ja. Så du kan si at deres tro som bar fyren ga jo en fenomenal åpning for en forkynnelse som ellers ikke ville ha kommet på bane. Så vi er medregnet i dette. Ja. Han kunne ikke kommet inn for folkemengden, så tog de høl i taget, alt dette, det kjenner vi til. Men Israel, de vanæret Gud. Så begynte denne returferden da, i det andre kapittel. Er vi kommet til det andre kapittel, tenkte du? Så venter vi om, sier gode Moses. Det er jo han som holder talene. Så venter vi om. Det har vi prøvd å komme inn på neste gang, tror jeg. Så venter vi om. Er ikke det tragisk at Moses, som absolutt hadde trodd og grett inn i landet, han måtte vende om? Er ikke det tragisk at Josua og Caleb, som hadde vært inne og bare sjeska på mer av druene og honningen og melka og alt dette, er det ikke tragisk at de altså måtte bli med en vantro menighet i 40 år? Kunne ikke de andre vantrostypene ha valsa rundt i 40 år, og så kunne altså Moses, eller i hvert fall Josua og Caleb, kunne ha gått inn? Det er hvor skuffende det måtte ha vært for dem å snu ryggen til landet med melk og honning, som de hadde forkynt, vi skal innta det. Vi skal knuse dem, vi skal tygge dem som brød, vi skal innta alt det som Gud har gitt oss. Vi skal trø, for alt du trør på ditt. Og rett før de skal begynne å trø i vei, så må de altså snu ryggen til det hele, og så sier han at de måtte dra imot nord. Må vendre nu mot nord. Det var altså det motsatte. Ja. De hadde kommet med tros forkynnelse, og ordet som de forkynte ble stadfestet av drueklasser så svære at det måtte to mann til å bære en drueklasse. Så fenomenale greier var det. Så sier da Moses i det første verset, så venter vi om. Han sendte, sa ikke, så venter den vantro menigheten om. Men han tar seg selv med, Josua og Caleb, så venter vi om. For en tragedie det ligger i de ordene. At av og til må du og meg dras med i andres fall. Av og til må du og meg bremses opp på grunn av at andre bremser. Og det kan vi komme litt inn på neste gang. Men den eneste trøsten i dette, vet du det? Det var at Herren vendte om han også. Hadde Herren stått der, så hadde ikke de vendt om. Menigheten hadde nok gått tilbake og funnet noen speidere som kunne ha tatt tilbake til Egypten. Men Moses og de andre snudde, for de skystøtten og ildstøtten snudde. Men la oss aldri følge en vantro menighet hvis det ikke skystøtten og ildstøtten hviler over den. La oss aldri følge en menighet som lysestagen er fjernet fra. Der har vi ikke noen steder. Da er det kommet ut fra dem. Men Herren kan være med, selv om det er nederlag og feil og tilbakeskritt og det ene med det andre. Da har vi en plikt til å være med, at de sterke skal hjelpe de svake, bære hverandres byrder, og så videre og så videre. La oss ta det neste gang. Nå er vi i hvert fall over i det andre kapittelet.